Da er vi tilbake til historia i Grenland igjen. Og vi skal få litt på det som skjedde i karbon og perm i området vårt. Da er det selvfølgelig snakk om Oslo-riftinga. Så bare for å oppsummere litt, vi har jo jobbet oss gjennom kambrium, prekambrium, kambrium, ordovisium, silur og fram dit. Og når vi var der så tok vi et sånt hopp fremover for å så litt på utviklingen av våre, så evolusjon. Og i den forbindelse så tok vi med oss et lite dropp ned der og fikk med perm-trias-katastrofen og så hva vi har lært av den, og så vi fram til i dag. Så, men det var jo med vekt på evolusjon og bærekraft. Nå skal vi så tilbake til den litt mer rene geologien, og nå har vi jo jobbet den fram dit cirka, og så hopper vi rett hit. Det området her ser vi ikke så mye om. I Grenland så har vi lite spor etter det som skjedde i devon og karbon. Vi har noen få spor opp med jarseng fra devon, men det er ikke mer enn at vi ser bort ifra det. Men det finnes. Og i den sammenhengen så skal det i stor grad handle om altså Oslo-riftinga, og vi kommer inn på det med magmatiske bergarter. Det blir ganske viktig. Og så skal vi i første episode nevne den der litt snasende forkastninga som går fra Porsgrunn til Kristiansand. Den må vi ta med i den her sammenhengen her. Magmatiske bergarter blir et gjennomgangstema, og vi skal ha mange episoder. Jeg vet ikke hvor mange det blir, det er litt avhengig av hva vi kommer inn på. Men det jeg kan love deg, det er at det skal bli mye vanskelig stoff, spesielt når vi skal begynne å se på danning av, altså danningsprosessene i når det gjelder magmatiske bergarter. Og da skal vi se at trykk, temperatur og smeltepunkt blir helt avgjørende, og det er ganske vanskelige ting å håndtere på en gang, så det trenger nok litt trening og litt tid. Og det er nok kanskje noe av det vanskeligste borte i geofag igjen, tenker jeg. Så, viktige ord å ha med seg er her nå. Vi ser jo selvfølgelig alt av historie og geologi og sånt her, men merk også at vi har med et par begreper som handler om oss menneskene i dag. Den geologien vi har vi jo sett at vi bruker som en ressurs, og all ressursbruk må betraktes i sånn hvilken grad det er bærekraftig. Så det skal vi jo ha med oss i en sammenheng, eller det skal du komme inn på en oppgave som jeg skal gi deg helt mot slutten her. Læreplanmålene er i stor grad de samme gamle, og dem sier vi ikke så veldig mye om nå. Men de står her, og det finnes selvfølgelig, du kan lese her i ro og mak i den ukludre versjonen som vi legger i OneNote. Men så må vi da inn på det med Oslofeltet og Osloriften. Vi fikk altså i den perioden i slutten av karbonovergangen til perm og videre utover i perm, en strekking av jordskorpa i området vårt. Og det er medført altså en rifting fra Hamar og sørover. Og du kan godt merke da dere at det stoppet ikke i Oslo. Vi finner spor etter den riftingen langt sørover i Mellom-Europa. Og før vi kommenterer den figuren, så skal vi jo da selvfølgelig merke oss at området vårt har en rik geologi. Vi skal se spor etter mye vulkaner, vi skal se spor etter ganger, vi skal inn på en forkastning allerede i episode 1 her, og vi skal se på alle der undergruppene av magmatiske bergarter. Og hele veien så er da selvfølgelig prosess et viktig ord her.
Men hvis vi ser litt på hva som faktisk skjedde da, så er jo du kjent med at hvis vi da bare får opp en strømning fra mantelen her, sånn at vi kan få jorda her til å begynne å bul litt opp. Den bulingen er ikke tegnet inn her, men altså da vet du at du får et fall utover til siden, og da begynner selvfølgelig skorpa her å strekke seg utover. Da begynner det altså å sprekke opp i de områdene, i det området, i området som da strekkes opp. Og nå er jeg ikke tegnet inn her da, men det er klart, her kommer det opp. Her står det en magma, og det er jo akkurat det som er. Nå kommer det opp magma her, og den begynner å finne seg vei opp gjennom de sprekkene som dannes, og så at du da til hvert begynner å få vulkaner på toppene her, så du får en vulkanisme. Og så merker vi oss Oslo-riftinga stoppa på det stadiet der. Og Øst-Afrika er der i dag. Og så har vi jo diskutert tidligere at Øst-Afrika står der, og så ser vi at Øst-Afrika er på vei inn i den tilstanden der, hvor at oppsprekkingen begynner å nå havet, sånn at havet her begynner å strømme inn, sånn at vi etter hvert i det området hvor vi får opp magma, midt i her, altså, for de oppstrømmingene, de følger ikke med utover kantene, de står stille som en fontene under her, og da vil det altså fylle på og tette igjen etter hvert som det sprekker opp, og så får vi altså her en havbunnskorpe. Tegnet svarte større, kanskje. Nei, får vi da den havbunnskorpa som er tegnet inn og brunt. Så typisk en forsenkning, en rifting, er ofte starten på en midthavsrygg. Men da ser vi at her har vi jo da muligheter for å finne masse spor, nettopp vulkaner og ganger og forkastninger, og det er akkurat det vi skal se på. Og så skal vi i tillegg se på de magmatiske bergartene, hvordan de dannes og hvordan vi kan kjenne igjen dem. Men det kommer i noen episoder litt lenger fram. Vi går i stedet til Porsgrunn og kikker litt på en forkastning. Den er kjent. Den ser nemlig sånn ut. Og da kjenner vi, hvis vi starter oppe i området hvor vi sitter til daglig når vi får lov til å være på skolen, så kjenner du igjen denne Cambrium, Ordovisium, tidlig silur, sen silur. Og her utover så kommer altså de magmatiske. De skal vi bli bedre kjent med etter hvert der. Men hvis du ser kambriumen der da, så kommer den dit, og så går den rett over i hallo, etter silur da, og slutter den der. Ordovisiumen knaller rett inn i, oi, sen silur, det går ikke. Men derimot hopper vi dit, så finner vi igjen dem. Så den kambrøen som ligger der, den ligger altså i kanten her. Og så kommer da, tar jeg litt sånn ferdig farge her, så kommer da den der ordovisiumen, den dukker jo opp igjen. Her. Og så kommer da den tidlige siluren, den kalken, og fortsetter der. Og da skjønner du en gang at her er det en strekking. Og da ser du på de pilene mine her nå, at de står jo totalt feil. Slendrian. Den biten der har rykket den veien. Og den biten her har rykket den veien. Om den stod stille, og det var den som flyttet seg, det skal jeg ikke fortelle. Men den relative bevegelsen var at det hadde en sånn sideveis forkastning. Og det er jo en av årsakene til at
Porsgrunnselva, Skienselva, Telemarkvassdraget. Det må jeg nesten være litt reus og si til Porsgrunnselva, fordi at det her, den plutselig gjør det en knekk akkurat den forkastningen, for her så er det et svakere fjellparti som har lettere erode fra elva, og dermed så er det at elva gjør en knekk ved Osebro, før han går rett ut i Frierfjorden og følger den forkastningen. Så skal du gå inn da, og her er en sånn teste selv oppgave. Her er ikke noe du skal levere inn, men altså det er for å gå litt inn og prøve å skjønne prosessen her, så går du inn på et vanlig kart, og så ser du på strukturen i det kartet, om du greier å følge den forkastningen der, helt ned til Kristiansand, for den heter nemlig Porsgrunn Kristiansand-forkastningen. Og så vil jeg at du skal argumentere for at forkastningen her skjedde før vulkanismen kom i gang. Altså nå snakker vi om relativ datering her. Hva kom først og hva kom etterpå? Og da har vi jo allerede sagt det at det magmatiske bergartene, de ligger her og den veien der utover. De bergartene som ligger her, det er jo der trekkspillbelgen vår, den der Adidas-reklamen, de er jo sedimentar. Så da skal du bruke det som grunnlag for å argumentere for at det magmatiske kom etter at forkastningen skjedde. Så da har du litt å tygge på der, og så skal jeg gjøre klart for å gå gjennom episode 2. Da skal vi se litt mer på selve Oslo-riften. Ja. Ja, nå ser jeg får ikke slått av det her, så det får bare tida gå ut, men nå skal ikke jeg si så mye mer. Nå skal bare at jeg skal slippe å spille inn alt sammen på nytt igjen, så får bare klokka gå ut til et kvarter.